Martin Tømt Jensen, nummer 26, midtstopper. Grunnen til at jeg spiller fotball, det må være for at det er noe av det morsomste jeg vet. Det er gleden med å spille fotball, og jeg merker det spesielt i gangen hvor man har ferie og ikke har muligheten til å spille, at det er noe man virkelig ikke savner, og da skjønner man at det er det man faktisk lever ånden for. Der vil jeg faktisk velge å bruke, ikke fotballspiller faktisk, men jeg velger å bruke Ole Einar Bjørndalen. Jeg er veldig interessert i ski, og han er en perfeksjonist og helt rå på det han driver med. Så han er faktisk kanskje det største forbildet for meg. Kanskje den som har imponert meg mest, oftest må ha vært Gudmundur Thorarinsson, Guddi som han ble kalt. Vi vil også trekke fram Moe, som var en fantastisk god fotballspiller, og det ser man hva han har fått ut av karrieren sin så langt. Da må vi tilbake til året hvor Stabæk dominerte i norsk fotball. Vi spilte mot Stabæk, og Allan Sinjo og Pontus Farnerud var to fantastisk gode fotballspillere, som det var omtrent umulig å ta fram ballen, og de var gode i alle spillets faser, så det må bli de to den gangen her. Nå skal jeg være litt taktisk smart, og da sier jeg hjemmelaget pizza laget av samboeren min. Største fotballen min er definitivt cupfinalen for to år siden med Sarpsborg. Det var fantastisk oppladning til kampen, det var fantastisk rammetid rundt kampen. Første gang Sarpsborg var der på mange, mange, mange år, og vi hadde virkelig støtte fra eget publikum den gangen, og det var en opplevelse for livet. Og det er noe jeg håper å gjenta en gang igjen i fremtiden, og da med i gult og svart. Utenom fotball så er jeg mye sammen med venner og familie. Jeg liker å holde på med andre ting også. Veldig gøy å gå på ski der på fjellet, så stort sett egentlig mye, men være sammen med venner og familie, da er jeg fornøyd. Det jeg kunne brukt mye tid på, men hvis jeg skal trekke fram det beste, så må jeg trekke fram spillergruppa i A-laget. Det er en sammensveis av gjeng, og vi drar i samme retning i tauet, og alle mann ønsker å utvikle laget og utvikle seg selv. Og det er et fantastisk utgangspunkt for å skape en god gruppe, for å skape et vinnermentalitet, og ikke minst for å utvikle klubben, så det må kanskje bli det. Puma da, hvorfor vet jeg ikke, men det er jo kult dyr. På kampdag så bruker jeg sånne bestemorstrømper, eller sånne kompresjonstrømper, og hvis jeg ikke finner dem, eller hvis det er sånn at de ikke er til stede på morgenen da, så begynner jeg, da blir jeg fortsatt faktisk litt stresset, selv om jeg i utgangspunktet ikke bruker de når jeg trener, så akkurat de har blitt en sånn greie de siste årene, så de klarer jeg meg ikke uten på kampdag.